De fleste ungdommer elsker teknologi, og vi er heller ikke noe annerledes. Så her er fem kule gadgets som er på markedet akkurat nå, akkurat i tid for julesesongen. Dette er 3DR solodrone. Denne dronen gjør det enkelt å skyte HD-videoer og bilder. Du kan feste ditt GoPro-kamera til dronen og starte å filme. 3RD har mange funksjoner, den inkluderer HD, videostrømming og Wi-Fi, og den gjør det enkelt å filme fantastiske videoer i luften. Hero Session 5. Til tross for sin minimale størrelse, så gir Hero Session 5 deg 4K-video. Den fanger de mest ekstreme øyeblikkene, både til lands og til vanns, med dens vanntette design. Dette er Lenovo YogaBook. Med en helt roterbar 10,1 touchskjerm med sikrere hengsler kan du veksle mellom ulike modier basert på hva du vil bruke den til. Du kan folde YogaBook helt flat og bruke skjermen som et tegnebrett. Dette er Beats by Dre Solo 2 hodetelefoner. Den redesignede modellen har en forbedret akustikk, den har en lav egenvekt som gjør den enkelt å ha med seg, og den har en komfortabel passform. Perfekt for alle musikkelskere. Dette er PlayStation VR. Med dette VR-headsetet så kan du få følelsen av at du er en del av spillet. Headsetet gir deg 360 grader syn med en krystallklar kvalitet, som har en hastighet på 120 frames per second. Og med en lett konstruert hodebøyle som er justerbar, vil du kunne ha lange spilløkter uten å kjenne ubehag. Du kan til og med prosjektere det du ser til en TV, slik at du kan la vennene dine bli med på spillingen. Og med en integrert mikrofon så kan du spille med venner over internett. Bare koble PlayStation 4 til, og du er klar til å være en del av spillet.